Når personen du minst forventet bestemte seg for å utnytte ditt mest sårbare punkt. Hei, mitt navn er Sunniva, og i dag skal jeg fortelle den mest smertefulle historien i livet mitt. En historie om svik, om brutt tillit, og om hvordan personen jeg stolte mest på brukte min største sårbarhet mot meg. Denne historien skjedde her i Norge, i den kaldeste vinter jeg noen gang har opplevd, og jeg snakker ikke bare om temperaturen. Jeg flyttet til Tromsø for 5 år siden, fra Bergen. Tromsø er en by i det ytterste nord i Norge, over polarsirkelen, hvor solen ikke stiger på 2 måneder om vinteren og ikke går ned på 2 måneder om sommeren. Det er et sted med ekstremer. Og det var på dette stedet med ekstreme jeg møtte Dagrun. Dagrun var ikke bare kollega. Hun ble min beste venn. Min fortrolige. Søsteren jeg aldri hadde. Vi jobbet sammen på et forskningssenter om klimaendringer i Arktis, og tilbrakte timer og timer sammen, ikke bare på jobben, men i våre personlige liv. Hun kjente mine redsler, mine drømmer, mine dypeste hemmeligheter. Og jeg kjente hennes. Eller jeg trodde i hvert fall at jeg gjorde det. Dagrun var 32 år, 3 år eldre enn meg. Hun var høy, tynn, med hår nesten hvitt blondt og øyne i en vanngrønn farge som minnet om fjorden om sommeren. Hun hadde den typiske norske måten, reservert med fremmede, men varm med de hun stolte på. Og jeg var en av de få personene hun stolte på. Eller sånn fikk hun meg til å tro. Vennegruppen vår i Tromsø var liten. Foruten Dagrun var det Tormod, kjæresten min i 3 år, Kjerstin, en frilansfotograf vi møtte på et kulturarrangement, og Halvard, Tormods yngre bror. Vi var uatskillelige. Ukentlige middager, helgeturer til hytter i fjellene, fester for å se nordlyset. Vi var en selvvalgt familie i den frosne og mørke byen. Tormod var kjærligheten i livet mitt. Han var 31 år, programvareingeniør, og hadde den vennlige og omtenksomme måten som fikk meg til å føle meg trygg. Han var ikke perfekt, men han var perfekt for meg. Vi hadde planer. Bryllup neste sommer, kanskje kjøpe et hus med utsikt over fjorden, få barn etter hvert. Jeg så min fremtid med ham, klar som den arktiske himmelen på en skyfri dag. Men jeg hadde en hemmelighet. En hemmelighet som bare Dagrun kjente til. En hemmelighet jeg voktet så nøye fordi den representerte min største sårbarhet, mitt mest sårbare punkt. Jeg kunne ikke få barn. Jeg oppdaget dette for 2 år siden, etter måneder med medisinske undersøkelser i Oslo. Legene var snille, men direkte. Sjansene mine for å bli gravid naturlig var praktisk talt 0. Fruktbarhetsbehandlinger kunne fungere, men de var dyre, smertefulle og uten garantier. Adopsjon var et alternativ, men i Norge er prosessen lang og kompleks. Da jeg fikk diagnosen, brøt jeg sammen. Jeg gråt i dagevis. Jeg stilte spørsmål ved min verdi som kvinne, som partner, som fremtidig kone. Og det var Dagrun som holdt meg gjennom den mørkeste perioden. Hun kom hjem til meg hver kveld i 2 uker. Laget mat til meg. Lot meg gråte på skulderen hennes. Fortalte meg at jeg var mer enn min evne til å få barn. At Tormod elsket meg for den jeg var, ikke for hva kroppen min kunne eller ikke kunne gjøre. Jeg stolte på henne med denne informasjonen før jeg en gang fortalte Tormod. Og da jeg endelig fortalte ham, 3 måneder senere, reagerte han uaktig som Dagrun hadde forutsett. Han omfavnet meg, gråt med meg, og fortalte meg at dette ikke endret noe. At det fantes andre måter å bygge en familie på. At det viktige var at vi var sammen. Jeg trodde på ham. Og i 2 år virket alt å være bra. Vi snakker sjelden om saken. Vi hadde bestemt oss for å fokusere på nåtiden, på forholdet vårt, og la beslutninger om familie vente til fremtiden. Men så kom den januaren. Januar i Tromsø er brutal. Solen har ikke vist seg siden november. Temperaturen faller ofte til minus 20 grader. Gatene er dekket av is og komprimert snø. Folk beveger seg som spøkelser mellom oppvarmede bygninger, og minimerer tiden utendørs. Det er en måned som tester mental motstandskraft hos hvem som helst. Det var en fredag, tidlig i januar, at alt begynte å falle fra hverandre. Vi hadde planlagt en middag hjemme hos oss, Tormod og jeg. Dagrun, Kjerstin og Halvard skulle komme. Det var noe vi gjorde regelmessig, vår måte å beholde sunne sinn under mørketiden. Jeg hadde laget fårikål, den tradisjonelle norske gryten med sau og kål. Huset luktet godt, var varmt, og jeg følte meg lykkelig. Tormod var på godt humør, spilte musikk, dekket bordet. Alt virket perfekt. Dagrun kom først, som alltid.
Hun omfavnet meg i døren, ga meg en flaske rødvin og kom inn. Men det var noe annerledes med henne den kvelden. Hun virket nervøs. Urolig. Hun holdt mobiltelefonen oftere enn normalt, sjekket meldinger konstant. Har du det bra? Spurte jeg mens hun satte seg i stuen. Ja, jeg har det fint, svarte hun, men så meg ikke i øynene. Kjerstin og Halvard kom kort tid etter, og vi startet middagen. Samtalen flyt naturlig. Jobb, politikk, planer for neste filmfestival i Tromsø. Men jeg kunne ikke ignorere at Dagrun var merkelig. Hun rørte knapt maten. Hun LO på feil tidspunkt. Og hun så på Tormod på en måte jeg aldri hadde lagt merke til før. Eller kanskje jeg hadde lagt merke til det, men valgt å ignorere det. Etter middagen, mens jeg og Kjerstin ryddet på kjøkkenet, hørte jeg hevede stemmer fra stuen. Jeg gikk ut for å se hva som skjedde, og fant Dagrun og Tormod i en opphetet diskusjon. Halvard virket ukomfortabel og så ned i gulvet. Hva skjer? Spurte jeg. Ingenting, sa Tormod raskt. Bare en uenighet om politikk. Men Dagrun så på meg med et uttrykk jeg aldri hadde sett før. Det var noe i det blikket. Noe som utfordring. Noe som skyld. Kvelden endte tidlig. Dagrun sa at hun ikke følte seg bra og dro. Kjerstin og Halvard fulgte kort etter. Da vi var alene, spurte jeg Tormod om diskusjonen. Det var ingenting, Sunniva. Bare tull. Glem det. Men jeg kunne ikke glemme det. Noe var ikke riktig. Dagene som fulgte var rare. Dagrun begynte å unngå samtalene mine. Hun svarte på meldinger med korte og vage svar. På jobben var hun alltid for opptatt til å spise lunsj med meg. Tormod var også fjern. Han jobbet til sent, var alltid trøtt, alltid med hodet et annet sted. Jeg prøvde å snakke med ham flere ganger, men han hadde alltid en unnskyldning. Stress på jobben. Et viktig prosjekt. Ingenting jeg burde bekymre meg for. Men en kvinne vet når noe er galt. Hun føler det. Det er et primitivt instinkt som ikke kan ignoreres. Det var en torsdag, 2 uker etter den rare middagen, at verden min kollapset fullstendig. Jeg hadde gått fra jobben tidlig fordi jeg hadde forferdelig migrene. Jeg kom hjem 3:00 om ettermiddagen, når jeg normalt bare ville komme tilbake 6:00. Jeg åpnet døren til leiligheten og hørte stemmer. En av dem var Tormod. Den andre var Dagrun. De var i stuen, sittende veldig nært hverandre på sofaen. Da de så meg, hoppet de som om de hadde fått elektrisk støt. Sunniva, sa Tormod, ansiktet blekt. Du kom tidlig. Hva skjer her? Spurte jeg, stemmen min skjelvende. Dagrun så på meg, og for første gang siden jeg møtte henne, så jeg frykt i øynene hennes. Vi må snakke, sa hun. Nå vil jeg ta en pause og spørre dere som ser på meg, hvor ser du meg fra nå? Er du her i Norge og går gjennom noe lignende? Er du i et annet land? Har du blitt forrådt av noe nære? Skriv i kommentarene. Jeg vil gjerne vite historien din også, fordi historier som dette må deles slik at ingen føler seg alene. Jeg satte meg i en stol, bena mine ristet så mye at de ikke stolte på at de ville holde meg oppe. Så snakk. Si hva som skjer. Stillheten som fulgte var uutholdelig. De så på hverandre, og i det øyeblikket visste jeg. Jeg visste før noe ord ble sagt. Vi har noe å fortelle deg, begynte Tormod, stemmen hans knapt hørbar. Dere har en affære, sa jeg. Det var ikke et spørsmål. Nei, sa Dagrun raskt. Det er ikke sånn. Det er ikke det. Hva er det da? Tormod trakk pusten dypt. Sunniva, du vet at jeg elsker deg. Du vet det, ikke sant? Hjertet mitt banket så hardt at jeg trodde det ville eksplodere. Jeg svarte ikke. Men de siste månedene har jeg tenkt mye på fremtiden. Om familie. Om barn. Nei, hvisket jeg. Ikke gjør dette. Han fortsatte, ordene kom i en flom nå, som om han hadde øvd. Jeg vil være far, Sunniva. Jeg har alltid ønsket det. Og jeg vet at det finnes andre alternativer, adopsjon, behandlinger, men Dagrun, hun fikk meg til å innse noe. Hun fikk deg til å innse hva? Stemmen min var høy nå, brakk. Dagrun snakket endelig. Ordene som kom ut av munnen hennes var som kniver. Jeg kan gi ham det du ikke kan, Sunniva. Jeg kan få barn.
Og vi, Tormod og jeg, vi begynte å snakke, og innså at de har en forbindelse. En ekte forbindelse. Jeg så på henne, på denne kvinnen jeg kalte min beste venn, og kjente henne ikke igjen. Du brukte hemmeligheten min. Du brukte min største sårbarhet. Du visste hvor mye dette såret meg, og du brukte det mot meg. Det var ikke sånn, hun prøvde å forsvare seg. Jeg planla ikke dette. Det skjedde naturlig. Naturlig? Du systematisk gikk etter kjæresten min, vel vitende om nøyaktig hvor han var mest sårbar, vel vitende om nøyaktig hva du skulle si, og du kaller dette naturlig? Tormod prøvde å ta på meg, men jeg trakk meg unna som om han var giftig. Sunniva, vennligst, prøv å forstå. Forstå hva? At du forlater meg fordi jeg ikke kan få barn? At du løy når du sa at dette ikke betydde noe? At du og min såkalte bestevenn planla dette bak ryggen min? Vi planla ikke, insisterte Dagrun. Vi begynte å snakke etter den middagen. Tormod var forvirret, kjempet med følelsene sine og fremtiden, og jeg bare lyttet. Jeg var bare der for ham. Du var der for ham? Jeg skrek nå. Hva med meg? Du skulle være her for meg. Jeg stolte på deg med min dypeste smerte, og du brukte den som et våpen. Tårene rant nedover ansiktet mitt, men jeg brydde meg ikke. Hele kroppen min ristet av sinne, av smerte, av en følelse av svik så dyp at den var fysisk. Dra. Begge to. Dra fra huset mitt nå. Sunniva, Tormod prøvde igjen. Dra. De reiste seg. Dagrun tok vesken sin og unngikk blikket mitt. Tormod nølte ved døren. Jeg kommer tilbake senere for å hente tingene mine. Ikke kom tilbake. Jeg skal legge alt på gaten. Og hvis du prøver å komme hit igjen, ringer jeg politiet. Da døren lukket seg bak dem, kollapset jeg på gulvet. Jeg gråt som jeg aldri hadde grått før. Ikke bare for tapet av Tormod, men for tapet av Dagrun. For tapet av tillit. For bekreftelsen av mine verste frykter, at jeg var mindre enn andre kvinner fordi jeg ikke kunne få barn. Dagene som fulgte var uklare. Jeg var borte fra jobben. Svarte ikke på telefonen. Kjerstin prøvde å besøke meg flere ganger, men jeg åpnet ikke døren. Halvard sendte meg meldinger, sa han var sjokkert, at han ikke visste noe, at han var på min side. Men jeg ville ikke være på noens side. Jeg ville bare forsvinne. Det var Kjerstin som endelig klarte å komme inn, en uke senere. Hun hadde en reservenøkkel som jeg hadde gitt henne måneder tidligere, og hun brukte den. Hun fant meg på sofaen, fortsatt i pyjamas, leiligheten var et rot, jeg selv var et rot. Hun sa ingenting. Bare satte seg ved siden av meg, omfavnet meg. Og jeg gråt igjen, men denne gangen i armene til noen som virkelig brydde seg. Jeg forstår ikke, sa jeg mellom hølk. Hvordan kunne hun gjøre dette? Hvordan kunne han gjøre dette? Fordi folk er egoistiske, svarte Kjerstin mykt. Fordi de setter sine egne ønsker overalt, inkludert menneskene de elsker. Eller sier de elsker. Hun brukte hemmeligheten min mot meg. Hun visste nøyaktig hvor jeg var mest sårbar. Jeg vet. Og det gjør henne til en av de verste personene jeg noen gang har møtt. Men Sunniva? Litt. Det hun gjorde sier alt om karakteren hennes, ikke om din verdi. Men Tormod forlot meg fordi jeg ikke kan få barn. Tormod forlot deg fordi han er svak. Fordi han ikke hadde mot til å håndtere en utfordring i livet. Fordi han valgte den enkleste veien. Og det sier også alt om ham, ikke om deg. I dagene og ukene som fulgte, begynte sannheten å spre seg. Tromsø er en liten by, og sladde reiser fort. Reaksjonene var blandede. Noen kolleger unngikk meg, ukomfortable med dramaet. Andre tilbød stille støtte, et håndtrykk, et blikk av sympati. Dagrun ba om overføring til en annen avdeling. Jeg hørte gjennom korridorene at forholdet hennes med Tormod utviklet seg raskt. De ble sett sammen på restauranter, på kino, gående hånd i hånd gjennom sentrum. Hver gang jeg hørte noe, var det som å åpne et sår som knapt hadde begynt å leges. Men noe begynte å endre seg i meg. Smerten begynte å forvandle seg til noe annet. Til sinne, ja, men også til besluttsomhet. Til en nektelse av å la dette sviket definere meg. Jeg begynte terapi med en psykolog i Tromsø, en kvinne ved navn Ragnhild, som spesialiserte seg på traume og tap. Hun hjalp meg å bearbeide ikke bare sviket, men også min opprinnelige smerte om ufruktbarheten.
Hun hjalp meg å forstå at min verdi ikke var knyttet til min reproduktive evne. At jeg var komplett, nøyaktig som jeg var. Jeg begynte å gå på fjellturer igjen, selv i den brutale kulden. Jeg kjøpte riktig utstyr og tilbrakte timer med å gå i de snødekte fjellene. Den hvite, stille vidden rundt meg var merkelig terapeutisk. Jeg gjenopprettet kontakten med gamle venner jeg hadde forsømt. Jeg fikk nye venner gjennom en fotoklubb som Kjerstin introduserte meg for. Sakte, smertefullt, begynte jeg å gjenoppbygge livet mitt. 3 måneder etter sviket skjedde noe uventet. Jeg var på en kafé i sentrum av Tromsø, jobbet på laptopen min, da noen satte seg foran meg. Det var Dagrun. Hun så annerledes ut. Tynnere. Dype mørke ringer under øynene. Håret uten glans. Hva vil du? Spurte jeg, stemmen min iskald. Jeg må snakke med deg. Vi har ingenting å snakke om. Vennligst, Sunniva. Bare 5 minutter. Jeg burde ha gått. Burde ha tatt tingene mine og dratt. Men noe i ansiktet hennes, noe som ekte desperasjon, fikk meg til å bli. 5 minutter. Hun trakk pusten dypt, hendene hennes ristet rundt kaffekoppen hun hadde med. Jeg gjorde en forferdelig feil. Den største feilen i livet mitt. Jeg svarte ikke. Jeg var misunnelig på deg, Sunniva. Alltid har jeg vært det. Du hadde alt. En fantastisk jobb, en kjærlig kjæreste, et liv som virket perfekt. Og da du fortalte meg om ufruktbarheten, så en syk del av meg en mulighet. Så en svakhet jeg kunne utnytte. Hun stoppet, tårer rant nedover ansiktet nå. Jeg overbeviste meg selv om at jeg gjorde riktige ting. At jeg hjalp Tormod å innse hva han virkelig ønsket. Men jeg løy for meg selv. Jeg var egoistisk og grusom. Og nå? Nå innser jeg at jeg ødela det beste vennskapet jeg noen gang har hatt. At jeg ble den typen person jeg pleide å forakte. Tormod og jeg, det fungerer ikke. Han snakker om deg konstant. Han innså at han gjorde en feil, men det er for sent. Og jeg må leve med det jeg gjorde. Vil du at jeg skal tilgi deg? Spurte jeg. Hun ristet på hodet. Nei. Jeg fortjener ikke tilgivelse. Jeg ville bare at du skulle vite at jeg vet hvor forferdelig jeg var. Og at jeg er lei meg. Mer enn ord kan uttrykke. Hun reiste seg for å dra, men jeg stoppet henne. Dagrun. Vent. Hun snudde seg, håpefull. Jeg tilgir deg ikke. Ikke nå, kanskje aldri. Det du gjorde var utilgivelig. Du tok min største sårbarhet og brukte den som et våpen. Du ødela min tillit ikke bare til deg, men til folk generelt. Og det er noe jeg må håndtere resten av livet mitt. Jeg vet, hvisket hun. Men jeg vil at du skal vite noe. Du ødela meg ikke. Du knuste meg ikke. Jeg vil overleve dette. Jeg vil trives til tross for dette. Og en dag vil jeg bygge et liv bedre enn noe jeg kunne hatt med Tormod. Et liv basert på sannhet, på ekte tillit, på folk som virkelig bryr seg om meg. Hun nikket, tårer fortsatt falt. Jeg håper du oppnår det. Jeg håper virkelig det. Etter at hun gikk, ble jeg sittende på kaféen lenge. Og for første gang siden den forferdelige ettermiddagen i januar, følte jeg meg i fred. Ikke lykkelig, ikke ennå, men i fred. I dag, 1 år senere, er livet mitt ugjenkjennelig. Jeg forlot forskningssenteret og begynte å jobbe som uavhengig konsulent, noe som gir meg mer frihet og mindre sjanse for å støte på Dagrun. Jeg flyttet til en ny leilighet, mindre, men helt min, uten minner fra Tormod. Jeg begynte å date igjen, forsiktig. Jeg møtte noen, en mann ved navn Birger, som mistet kona si for 3 år siden. Han forstår tap. Forstår svik. Forstår at det ikke forsvinner, men at du kan lære å leve med dem. Og viktigst, jeg utforsker andre former for morskap. Jeg begynte prosessen med å bli mentor for unge kvinner i STEM gjennom en organisasjon i Tromsø. Jeg vurderer seriøst adopsjon som enslig mor. Jeg lærer at familie ikke bare er blod eller biologi. Det er valg. Det er kjærlighet. Det er forpliktelse. Sviket fra Dagrun og Tormod var den mest smertefulle tingen som noen gang har skjedd meg. Men det var også, på en merkelig måte, en gave. Det viste meg hvem som virkelig var på min side. Det viste meg min egen styrke.
Det viste meg at jeg kan overleve det utenkelige og komme ut på den andre siden ikke bare hel, men sterkere. Hvis du ser på dette og har gått gjennom et lignende svik, hvis noen brukte din største sårbarhet mot deg, vil jeg at du skal vite at du ikke er alene. At smerten du føler er gyldig. At sinnet er berettiget. Men jeg vil også at du skal vite at dette ikke definerer deg. At du er mer enn den verste dagen i livet ditt. At du kan, og vil, overleve dette. Og for de som har forrådt, som brukte noens hemmeligheter som våpen, vet at konsekvensene av handlingene deres går langt utover forholdet dere ødela. Dere skapte sår som kan ta år å leges. Og det er et ansvar dere må bære. Nå har jeg en forespørsel til deg som kom hit. Hvis denne historien berørte deg på noen måte, hvis du identifiserte deg med den, hvis du kjenner noen som trenger å høre dette, trenger jeg at du gjør 3 ting akkurat nå. For det første, trykk på den abonner-knappen her under, fordi jeg forteller ekte historier som dette hver uke, historier som ingen tør å fortelle, historier som må høres. For det andre, aktiver varslingene fordi YouTube viser ikke alle videoer til alle, og jeg vil ikke at du skal gå glipp av noen historier. Og for det tredje, den viktigste, del denne videoen. Del med den venninnen som må gjennom en vanskelig separasjon, med den fetten som ble forrådt, med hvem som helst du tror trenger å vite at de ikke er alene. Fordi det er slik vi skaper et ekte fellesskap, et fellesskap hvor sårbarhet ikke er svakhet, hvor å fortelle våre mest smertefulle historier er en modig handling, og hvor ingen må lide i stillhet. Vi ses i neste video, og husk, historien din betyr noe, smerten din er gyldig, og du er mye sterkere enn du tror.